Hva tenkte du akkurat når du leste opp Norway? Da tenkte jeg, da var det mye, mye glede og mye lettelse. Nå kommer vi til finalen, det var utrolig deilig. Var du litt usikker en stund? Ja, altså, jeg er ikke en person som tar ting for gitt, altså, så jeg var åpen for egentlig alt, men vi hadde jo en god følelse, men alt kan skje. Hvordan opplevde du trøkket i salen, eller vet? Ja, det var helt fantastisk. Det var helt makeløst, altså. Det var både det å stå på scenen selv og få det trøkket, men også å sitte og se på de andre deltakerne, og når du hører altså, det jubelbruset der, det var helt vilt. Du er en syndig fyr. Hvor syndig var du da oppramsingen av det landet begynte å bli rukket opp? Nei, da begynte pulsen å gå litt, men det gjorde han. Men vi måtte heldigvis ikke vente så alt for lenge da, midt i, så det var veldig godt. Hvem er den sterkeste konkurrenten i lørdagens finale? Nei, altså nå er jo begge mine favoritter med i denne finalen, det er jeg veldig glad for. Det er Nederland og Finland. Det er to fantastiske sanger som fortjener virkelig å bli hørt. Men altså, jeg har, som sagt, jeg har ingen konkurrenter. Vi er bare en gjeng med folk som er og synger og gjør det vi liker best. Jeg regner med at du har fått mange gratulasjoner, men ved siden av Josefine som er med deg her i dag, hvem er den første du hørte fra som sa gratulerer til deg? Jeg tror det var min mor faktisk, opplest av NRK, så det var jo veldig hyggelig. Ja. Nå skal jeg på bussen til hotellet, så skal jeg spise. Så skal jeg legge meg. Hvordan blir morgendagen sett bort fra gjennomganger og diverse? Ja, det blir vel det, gjennomganger og diverse. Og presse, vil jeg tro. Ja. Josefine, hva synes du om dette at dere har fått finaleplass? Jeg var så glad i utgangspunktet etter at han hadde sunget. Det var bare en lettelse for meg, for vi har på en måte vært gjennom mange bøyger nå, men nå sang han jo for hele Europa, og så var det bare... Så da var jeg allerede sånn, yes! Ok! Ja, men da er det jo greit. Men så når vi i tillegg da skulle få komme til finalen, så ble jeg helt selvfølgelig utrolig glad. Veldig stolt. Men det er bare denne Grand Prix-reisen som vi refererer til ham til. Den har en tendens til å bare overraske, overraske, overraske. Og nå har han gjort det igjen. Så nå er vi i finale Eurovision.